Velkommen til episode 42 av Vikingpodden. Og Viking har da endelig I dag, 17. april, spilt en ordentlig treningskamp. 17. april 2021 var vi I gang igjen. Det var bra. Og hvordan har denne kampen endt? Lars, læreren fra Madla? Du, det ble uavgjort 1-1. Uavgjort, ja. Og du, evig student fra Eiganes, du også med oss. Var du begeistret for det du så I dag fra Viking I 1-1-kampen? Jeg synes det var en god første omgang. Nei, nå beklager jeg. En god andre omgang, var det jeg skulle si. Der de bytte en del spillere. God humor, veldig god bra. Humor. Ja. Første omgang var ikke så imponerende. Spiller jo mot et lag som konstant skal spille seg ut bakfra. Det jo sånn med score også. Så det klart at det ga oss noen sjanser på at de rett og slett bomma når de skulle prøve å spille seg ut bakfra, Åsane. Men sånn totalt sett så synes jeg ikke spillet sitter helt I første omgang. Det blir bedre når du gjør en del bytter da, etter pause. Vi skal snakke mer om kampen og det som skjedde der, men før vi snakker mer om treningskampen mot Åsane, så det en ting vi nødt til å ta litt tak I. For vi veldig glad for at du med oss I dag, Tarjar. Vi var jo litt spent. Ja, vi var litt overrasket da, for du var jo ute I månedsskiftet her mars-april og meldte på Twitter at du hadde fått deg en ny jobb. Ja, dere så syke, altså. Det der så tull. Jeg var på McDonald's, og så går jeg inn på do og sjekker mobilen. Og så plutselig ser jeg et bilde av meg selv I Molde-drakt. Det så... Jeg vet da, søren jeg, det noe greier. Det noe... Ja, for før du var på McDonald's, så hadde du et møte med Molde fotballklubb, var det ikke det? Der du signerte en kontrakt. De har jo ganske dårlig, egentlig på en måte det... Ja, vet ikke, apparatet rundt klubben da, over sosiale medier og marked I Molde jo ganske svagt, det vet ja, det... de fleste. Så de har jo forsøkt å rekruttere deg, og du har egentlig signert, for de det ikke sånn, for å drive den nye podcast-satsingen til Molde fotballklubb. Du godeste, Alexander, jeg kan si det at jeg ville aldri stukket til noen annen klubb enn Viking når det kommer til dette podcast-formatet her, men hvis det en klubb som jeg aldri... med understrekk under ville signert for, så det den der skittende klubben fra Rosenesby. Ja, men det var greit å få det avklart, og dette var jo da en 1. april-spøk, bare for å klargjøre det for de lytterne som ikke har fått med seg dette, men det var jo litt gøy, det var en god Photoshop-jobb der av Lars, læreren fra Madla, så gå tilbake, scroll tilbake til 1. april på Twitter og se den april-spøken. Veldig bra. Men ja, hvis... Vi hopper tilbake til kampen da, mot Åsane. Det ble 1-1, og vi skal gå kjapt gjennom målene. Hva skjer der på målet Viking slipper inn først, Torjør? Det som skjer at Heggheim skal spille... Viking prøver også I likhet med Åsane å spille seg ut bakfra. Heggheim spiller til Fridjonsson som møte og skal slå tilbake til HV. Den passningen blir alt for upresis, og det ender med at Lorentzen, spissen på Åsane, plukker opp ballen og setter han fint nede i hjørnet til Magnus Rugland Re. Og når jeg sier det navnet der, så jo det også litt kjekt, for det jo et helt nytt vikingnavn som jeg ikke hadde hørt om før klokka var kvart på seks I dag. En 04-modell som fra Bogafjell og har spilt for Sandnes Ulf frem til fjor. Kondolerer med det, men uansett, nå I riktig klubb. 1,95 på strømpelesten, og han synes jeg hadde en ganske bra kamp I dag, egentlig. Han fikk en grei debut, han synes jeg også. Og så bare før vi får en sånn storm av meldinger på Twitter eller noe sånt, så var det altså Fridjonsson skulle spille han tilbake til Løkberg. Var det det, ja? Og, ja, fordi HV kom jo løpende inn, og så fikk han ballen mellom beina. Så det var... Bare for å ha det på det regnet. Ja, ok. Men det var Fridjonsson som var skyldig I baklengsmålet. Så da har vi funnet en syndebukk I hvert fall. Ja, og det jo viktig, men han gjør opp for seg, og du, Lars, har jo da kontroll på det andre målet I denne kampen som Viking skårer. Ja, det var vel Lorentzen som skulle slå han ut fra lavt press, var det ikke det? Nei. Ja, det var mye rot med disse navnene I dag. Vi så jo kampen på Aftenbladet, og der var de... De sleit med å identifisere Åsane-spillerne, kan man vel si. Jeg vet ikke hvem på Åsane som hadde ballen, men det ikke så viktig heller. De skulle spille seg ut igjen. Viking presset høyt, og så kom ballen ned, nesten helt nærme dødlinja. Og så skal ballen klareres opp, og da går ballen rett I beina til Fridjonsson.
Og heldigvis så klarer da Tommy Høyland å oppfatte det akkurat i tide til å trille han tilbake til nevnte Fridjonsson, som da setter ballen i åpent mål. Og der var det 1-1, så da, ja, målene der kom jo ganske tidlig, to ganske like mål på sett og vis, rot når man skal spille seg ut bakfra. Og målene kom jo i den omgangen der Viking var dårligst, var vi veldig enige om. Og så skjer det jo mange bytter i pausen. Hvordan fremstår Viking, Lars, synes du, både før og etter disse byttene og endringene på laget? Det var vel 4 i tallet som ble gjort i andre omgang, tidlig andre omgang. Ja, i pausen så kom jo både Harald Nilsen Tangen, Torstein Bø og to nye bekker inn. Vikstøl og Haugen. Takk. Og jeg synes jo at Viking fremstår nesten som et annet lag i andre omgangen. Mye mer, ja, for å bruke Stig Nilsen sin ord, sulten og påskrudd. De var bedre presset, de var bedre på å holde ballen i laget og spilte seg til mer sjanser. I første omgang hadde Åsane, dette har vi ikke noe tall eller statistikk på, men Åsane hadde ganske mye større ballinnehav i første omgang enn andre omgang. Så det var en god forbedring mellom omgangene. Absolutt, ja. Åsane så veldig tamme ut i andre omgang, da hadde de lite å fare med. Så ja, vi har jo nevnt noen av disse som kom inn og var med på å løfte Viking i andre omgang, men Torger, topp 3 spillere for deg i dag. Viking brukte jo 17 spillere i tallet. Hvem skilte seg ut? Jeg kan i hvert fall nevne Harald Nilsen Tangen, som kom inn og var toneangivende etter pause. Jeg har aldri sett han spille bedre i Viking enn det han gjorde i dag. Produserte jo mer på de første 3 minuttene av andre omgang enn det Viking klarte å gjøre totalt sett i første omgang. Da ser jeg bort ifra det målet de skorte, men utenom det så produserte de særdeles litt i første. Han kom inn og gjør noe med det. Gøy at han tar initiativ og tør å være den spilleren som han var i andre omgang i dag, en markant type. Videre synes jeg at unggutten som jeg nevnte i sted, denne 0-4-modellen fra Bogafjell, hadde en grei kamp. Jeg vet ikke, Lars, har du noen du vil trekke frem som du synes var gode? Ja, da vil jeg også trekke frem Torstein Bø, som også tilfører noe litt annet enn det som var på banen fra før. Han har, altså jeg vil jo si at hvis vi skal dømme utenfor det vi så i dag, så har både Nilsen Tangen og Torstein Bø startplass foran Cabran og Fridjonsson. Så, eller kanskje Cabran på kanten og så Aukland ut, men jeg synes Torstein Bø og Nilsen Tangen der, de hadde noe. Ja, jeg tror i hvert fall ikke vi ser Nilsen Tangen på et nytt lån til Åsane eller andre. Nå selvfølgelig baserer jeg bare det på den ene kampen her, men det virker som han har tatt steg og ser det lignende ut, og for å si det sånn, de neste treningskampene, så blir jeg overrasket hvis det blir utlånt på han, så det er veldig positivt. Hva synes dere om Bell og Løkberg da, på sittende? Ja, Løkberg var vel usynlig, så å si, hele kampen, vil jeg si, altså han hadde litt ball, og han var involvert, Bell var vel... Det er skudd, blant annet. Ja, du, det er sant, og ja. Det skal han ha, han var farlig frem på, to avslutninger, en på hodet og et skudd, så det må jeg spise i meg, de ordene der. Men i det oppbyggende spillet, passningsspillet, så forventer jo jeg at han på en måte skal være med og ta steg da, når de ønsker å spille med mer ballinnehav, og det har ikke vært hans styrke, så håper han klarer å løfte seg på det. Og så var Bell, unødvendig mye feil, synes jeg, denne kampen, og litt varierte litt hvor mye han var involvert også. Og i andre omgang hadde vel Viking ballen høyere i banen mye. Ja, det var, jeg følte begge, eller følte kanskje Bell forsvant litt mer ut av kampen i andre omgang, når spillet foregikk lenger fremme, og de offensive spillerne tok større ansvar. Men i første omgang så var det jo, når Viking hadde noe, for eksempel i den første avslutningen etter 7 minutter, så var det jo Bell som drog det i gang med å føre ballen opp og sende den videre. Så jeg synes sånn, alt i alt så fungerte det greit, og så er dette første treningskamp i år, så jeg tror at vi skal gi det litt mer tid før vi setter en dom. Eller, ja. Før vi får hare med dem. Ja, jeg har jo troen på det da. Jeg tror jo det blir bra. Men
vet ikke om det passer best å ta nå, men jeg så vi fikk på Twitter en som lurte på om det var litt for tynt bak Iven Austbø på keeperposisjonen. Det er jo et godt spørsmål, og jeg vet ikke om det blir liksom litt ekstra aktuelt i dag, da, i og med at man har en 16-åring i mål. Jeg tenker jo, jeg har jo selvfølgelig ikke sett Trymur noe særlig i aksjon, som da er det trevalget i Viking. Arild Østbø har vi jo sett på en måte være litt under par når han har fått sjansen, men samtidig så sier jo ryktene da at han gjør det veldig bra på trening, og at han er på en måte virker nærmere Iven Austbø da, hvis man skal dømme ut fra treningene. Men så i utgangspunktet på papiret så tenker jeg jo nei, men det er klart det er jo litt, ser jo litt kan se litt fragilt ut når du må sette en 16-åring i mål. Ja, og så tenker jeg, i verste fall så har vi jo Torstein Bø. Som kan spille 11 av 11 posisjoner. Ja, jeg har vel kanskje ikke sett han som keeper annet enn på en trening engang, men jeg skjønner jo at spørsmålet kommer når en må hente opp en junior som ikke har vist noe særlig til noe sted. Så tror jeg at Jensen liker Arild Østbø. Så jeg tror kanskje at Østbø kommer til å ta litt mer plass i år enn i fjor, kanskje. Jeg vil også bare trekke fram noen ting som jeg håper blir bedre nå fremover. For jeg følte vi så et par ting i kampen i dag som var litt sånn rester fra fjoråret, håper jeg. Litt arbeidsinnsatsen til Tommy Høyland, det fungerte ikke helt der i dag i første omgangen, synes jeg. Og så synes jeg at Rolf Daniel Vikstøl, som er en så erfaren venstrebekk, det er noe med de taktiske valgene hans som ikke alltid er helt riktig. Han tar ut veldig mye rom og blir veldig ryggende og lar spillerne komme tett på Viking sitt mål. Og det er en sånn taktisk greie som jeg tror noen må fortelle til han. At du må støte, du har sikring, du trenger ikke alltid ta ut så utrolig mye rom, for det er bedre å sette inn et støt, sette inn press, og hvis du gambler og blir forbi godt, så skal noen være der og redde deg, i alle fall hvis Viking er i balanse. Så der er det noen taktiske valg, please legg det av deg, så blir det enda bedre i år enn i fjor. Det blir litt spennende å se da, for det at nå er jo, starter jo Vevatnet på venstrebekken, om det er et signal at Vevatnet er foran Vikstøl i den venstrebekkøen, og at når Shane Patinama kommer forhåpentligvis før sesongen, at han tar plass, men hvis han ikke blir klar, så er det Vevatnet som tar venstrebekken, kanskje. Og det er klart det er sikkert kjipt for Vikstøl å være tredje valg der, men med skader og de tingene der, så vet man jo aldri hvordan sesongen blir. Jeg lurer på om vi skal gå videre og snakke om konkurransen som Torger, du hadde regi på konkurranse fra forrige episode. Du før du gjør det, ja. Bare ett ord om Veton Berisha. Ja, okay. Jeg vet jeg ikke skrev det opp på programmet på forhånd, men var det ikke ganske deilig å se han når han kom inn? Jo. Absolutt. Det var, du så hele han var liksom klar for det her. Det var han skulle opp og springe og jage. Det var, nei, det, jeg er glad med å ha han i troppen altså. Det var deiligt. Ja, og at han er så klar som det, og selv om han ikke startet i dag, og at han kunne ha startet hvis det var seriekamp, er utrolig bra. Og ja, tenningsnivå, alt er på plass. Krysser jeg fingrene for i alle fall. Ja. Så, 20 mål i år på Veton. Minst. Det må jo gå opp. Men da går vi til konkurransen din, Torja, for du skal annonsere en vinner av konkurransen. Du kan jo gi en kort recap av hva denne konkurransen gikk ut på. Hva har de svart riktig på, og hvem vant? Ja, det som er greien er at i forrige episode så fikk jeg litt slack fra Lars, for jeg hadde skrevet en tweet med... Du fikk ikke slack, du fikk tyn. Ja, tyn da. Ok, greit. Ja. Jo, for jeg hadde skrevet en tweet med hashtag GetSlatsBack. For som de fleste som følger med Viking vet, så er jo det mye spekulasjoner om dagen, om kanskje han kommer tilbake til vårt kjære Viking. Det er jo noe vi håper på. Altså Zlatko Trippic? Zlatko Trippic, ja. Ikke Zlatpa, eller? Ikke Zlatpa. Noe sånt, nei. Okay. Ja, nei, Zlatko Trippic, ja.
Så jeg skrev en tweet om det. Og så i slutten av episoden så tenkte jeg å kjøre en konkurranse, eller jeg kjørte en konkurranse, der jeg sa at dere måtte svare på følgende spørsmål. Hvem var det som fikk et guldryss over skuldrene på Ullevål når Viking vant cupfinalen mot Haugesund? Det som er spesielt med dette guldrysset er at jeg mottok det etter å ha deltatt i en konkurranse arrangert av Viking Oslo. Vinneren, den som... Ja, altså, er du fornøyd med forklaringen, Alexander? Ja, nei, det var, altså, det var jo mye, var veldig mye guldryss, selvfølgelig i cupfinalen i 2019, og du fikk jo da noe av dette guldrysset som hadde vært på en spesiell vikingspiller i premie, ja, i en konkurranse, som du sier, i regi av Viking Oslo. Ja. Så da var det hvilken spiller hadde dette guldryss det... som du nå eier låget på? Akkurat det, ja, det er spørsmålet. Spørsmålet. Akkurat det er spørsmålet, så takk for at du tar det, tar og konkretiserer det for meg, Alexander. Den som svarte riktig, det var mange som svarte riktig. Litt få som brukte den hashtaggen, det synes jeg var litt skuffende, det må jeg bare si. Men vi fikk en melding på direct message på Instagram av Håvard Helgøy, som hadde riktig svar. Og i tillegg så skrøyt han av oss i meldingen, og det er jo et, til neste konkurranse, gi oss litt skryt, så kommer du kanskje litt høyere opp i køen. Ja, og det var Håvard Helgøy, så han vinner en signert vikingdrakt fra 2020. De skal jo spille med de samme draktene også i 2021, så den er meget aktuell. Det er altså en grå vikingdrakt, den flotte fergen. Nå hørte seg litt ironisk ut, det er jeg ikke, jeg synes den drakten er veldig fin. Så det er bare å komme, ja, eller jeg kommer til å skrive til deg hvordan vi gjør det rent praktisk, men gratulerer med det. Vi tar kontakt. Gratulerer, og så var det jo nytt for meg at de skal spille med samme drakten i år, men... Jeg skal det ikke, det da. Det er jo sånn 2 år i slengen, er det ikke det? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror de skal det, jeg har kjørt på noe annet. Nei, det skal vi undersøke nærmere og komme tilbake til. Men gratulerer til Håvard Helgøy, og så vil jeg bare spørre deg, Torger, føler du at denne konkurransen har liksom fremmet den hashtaggen din? Er du fornøyd med... Nei, dessverre. Jeg tror ikke det kommer til å bli en greie som jeg hadde trodd på forhånd. Nei. Men vi skal jobbe med hashtaggen i hashtagfabrikken vår, og så ja, lansere noen enda bedre. Ja. Om mulig. Yes. Men da har jeg fått lov til å lage en konkurranse. Vi har snakket litt om det før, at vi skal gi ut 2 gullkort. Er det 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 heter? Ja, det er vel det. Mm. Sånn sesongkort type gull, som Viking, FK, eller ja, klubben har vært så greie og gitt oss, så vi kan bruke en konkurranse. Så vi skal ha en konkurranse, ja, og de, da blir det 1 vinner som får 2 gullkort. Ja, gull er jo på en måte kanskje en liten overdrivelse i denne covid-sesongen, da. Kanskje ser at det er sånn bronsekort, men du får i hvert fall sesongkort og mulighet til å gå på søke på flere kamper, og etter hvert når de slipper inn flere, så kan du være, du kan gå på hver eneste kamp. Og dette gullkortet har jo da en verdi, hvis du skulle kjøpt det nå, så har det en verdi av 3.800 kroner. Så det er en ganske, ganske god premie, vil jeg si. Det er sweet for de som er glad i Viking, og det tror vi at de som hører på denne podcasten stort sett er. Så for å vinne dette gullkortet, så er det om å gjøre å ha så riktig som mulig på disse 3 spørsmålene her. Og disse spørsmålene gjelder da de 3 neste treningskampene til Viking, så det vil jo si at svar må være sendt inn før Viking sparker i gang treningskampen mot Sandnes Ulf på onsdag. Og spørsmålene de er som følger. Hvor mange mål skårer Viking til sammen i de 3 neste treningskampene? Og spørsmål 2. Hvor mange forskjellige målskårere får Viking? Og spørsmål 3. Hvor mange av kampene ender med uavgjort? Og ja, da kan vi jo si at vi vekter jo for eksempel det uavgjort spørsmålet, det er ganske lett å svare på. Det blir jo sikkert 0, 1, 2 eller 3, mens for eksempel hvor mange mål skårer Viking, der er det jo ganske mange flere alternativer, så prøv å svare så riktig som mulig på det, og du får, kan vinne gullkort. Og et spørsmål som kanskje noen vil stille er jo da, hvordan skal de da svare på disse spørsmålene, Alexander? Godt spørsmål, Lars. Læreren, han passer på at vi får med oss all viktig informasjon. Da er det bare å svare på det på Twitter.
Google Classroom er vel alltid svar for oss lærere, i hvert fall. Ja, Vikingpodden skal snart få seg Google Classroom, men enn så lenge så er det å svare på Twitter, og du kan sende også direkte melding på Instagram. Men på Twitter, dere som er flinkere på Twitter enn meg, da må de tagge Vikingpodden da, i svaret. Er det sånn det funker? Det må de. Mm. Så altså spørsmålene, jeg tar det en gang til kjapt. Hvor mange mål skårer Viking til sammen i de tre neste treningskampene? Spørsmål 2. Hvor mange forskjellige målskårer får Viking? Selvmål teller ikke. Så det er bare Vikingspillere som skal score der på spørsmål 2. Hvor mange forskjellige målskårer altså får Viking? Og 3. Hvor mange av kampene ender med uavgjort? Da skal jeg si at vi har spillet en ny episode i morgen, 18. april 2021. Da er det Vikings høyrebekk i dagens første omgang, Sebastian Sebulonsen, som er gjest, som vi gleder oss veldig mye til å ha han med på trygg koronaavstand på videolink fra Sola, ser jeg for meg. Så tune inn på Vikingpodden da, kanskje sent i morgen, 18. april eller 19. april, en av de to dagene, så slippes den. Trikset her er jo å abonnere på podcasten, så får du det opp i din foretrukne podcastspiller. Ja, det var veldig lurt tips. Ellers så er vi til stede, som nevnt, på Twitter og Instagram. Følg oss gjerne der. Følg oss på Spotify, iTunes, eller hvor du abonnerer på podcaster eller følger podcaster. Og du kan også sende oss en e-post på vikingpodden@gmail.com hvis du har spørsmål til oss. Så da avslutter vi bare med å si for 42. gang i denne podcasten 1, 2, 3 Heia Viking! Heia Viking!